På Kongsvik videregående er skoleåret godt i gang. Gjennom ukene og månedene frem til sommerferien skal vi følge elever og lærere i deres møter med gleder og utfordringer i den norske skolehverdagen. Og forventningene til året er mange og forskjellige. Jeg merker allerede hvor smooth det er å være tredje skutt. Dette kommer til å bli det feteste året i hele livet. Det kommer til å bli sinnssykt. Egentlig begynte jeg på en annen videregående igjen, men så trivde ikke jeg meg der. Så pappa bare gikk direkte på Kongsvik og sa at jeg skulle bytte skole. Og de bare, nei, han bare, jo. Og så begynte jeg her. Det her er jo første året jeg underviser i tredje klasse, da. Jo, men det, så elevene er jo blitt mye mer moden, da. Ja, både mentalt og ja, selvfølgelig fysisk også. Etter en lengre sykemelding er Wenche tilbake i ny jobb. Nå har hun en 37,5% stilling som assistentlærer på Kongsvik videregående. Hei, hei. Hei. Hvordan går det med deg? Henger i stroppen? Ja. Det er bra. Ta en kikk på denne leksa di da. Nei, men han trives jo for så vidt som assistentlærer. Han gjør jo det. Men jeg tenker at det blir jo nesten litt ironisk utenfor meg å ha ansvar for disse diagnosebarna når jeg har såpass mye problemer selv, ikke sant? Jeg har jo mitt eget diagnosehelvete, ikke sant? Med alt fra fibromyalgi til strålallergi til generelle gassproblemer i magareligion, ikke sant? Og så i tillegg til det, så har jo Kjersti har jo blitt dårlig, da. Hun har jo ikke vært seg selv etter at det at hun havna i skittentøydunken og lå der i 5 dager før vi fant det, altså. Så var så langt fra å havne på hvitvask 90 grader, altså. Så etter det så har hun vært dårlig. Vicky Etta kan ikke være alene, bare se på oss med de jævla, ikke sant? Og det sopp i kråsen har hun fått, og gulper og står i. Så her sitter jeg, da. Med 3 stykk ADHD og 1 stykk traumatisert underlatt, altså. Gud, jeg er sliten, altså. Hello. My name is Karsten, ja. Hello, I'm with 2 elder, altså. I live in a house with my parents and my 2 sisters. Jeg synes det var kjempefin litt av historien, ja, Karsten. Det er litt rammet kort. Du kan finne på litt rammet til, så det var kjempefint, altså. Et eller annet. Kan jeg se på det etterpå. Det er jo det han streber etter, å gi disse raringene såkalt tilpasset opplæring, da. Og når du da har en sånn som Karsten, ikke sant, med den ADHD-raketten rett opp i ræva, ikke sant, da skjønner jo jeg at det holder på han en hel time, det nytter ikke, altså. Det er ren pedagogikk, altså. Og sånn er det. Vet du hva, jeg ser at nå er du passe kokt i huet, altså. Vet du hva, Karsten, vet du hva vi gjør nå? Nå gjør vi det sånn at jeg går og tar meg en liten time-off for å hente meg en liten ranne. Og så tar du også går ut og spiller noe fotball, eller løper et par runder rundt skolen, eller et eller annet, ass. Så ses vi i morgen. Ha det. Ha det. Ok, da har vi sykkelhjelm, kokebok, fuglebok, fiskestang og kikkert. Samfunnsfaglærer Jørgen fyller år i dag, og klassen hans diskuterer hva slags gave de skal gi ham. Forslag. Jørgen skal til Kilimanjaro. Kanskje vi kan gi en gave til den turen? Ja! Elena? Hva med en sånn camelback, en sånn drikkeflaske-ryggsekk? Camelback, det er en god idé. Så hvis alle gir meg 50 kroner, så kan jeg dra i friminutt og kjøpe det. Unnskyld. Ikke for å sabotere. Men tror du ikke hadde vært bedre å gi Jørgen en gave han faktisk blir glad for? Jeg bare spør. Hva mener du? Det er faktisk en dritbra gave. Nei, jeg tror jeg har det. Det er jeg som prater. Ragnhild, det er sikkert en dritbra gave. Men tror du ikke Jørgen hadde blitt enda mer glad for en gave som ikke bare var laget av syntetisk, ikke nedbrukbart materiale, som PVC, BPA og polypropel? Jeg bare spør!
Jørgen er faktisk en av de bedre lærerne på Kongsvik. Jeg tror han er en av ekstremt få som ikke har gitt opp drømmen om en bedre verden. Så ikke for å skryte, men jeg opplever at han og jeg har en relasjon bygd på gjensidig respekt og beundring. Litt, jeg beundrer han litt, bitte litt av han. Hvem er med på Camelback? 50 kroner. Hvem er med på Camelback? Det er helt... Hvis dere insisterer på det, og skuffer Jørgen, så er det helt i orden. Dag og Frikk og jeg, vi går sammen om en alternativ gave. Seriøst? Kom da, kom. Vi går sammen om en alternativ gave. Kan ikke Frikk få snakke for seg selv? Kan ikke du bare gå og kjøpe den der dritbra kamelgaven din, Ragnhild? Så kan jeg passe på Frikk. Kom. Ok, da blir det Camelback. 50 kroner på hver. Når man er vant til motbør fra absolutt alle kanter og har tunge dager, så er det deilig med en sånn som Frikk i klassen. Det eneste som er litt slitsomt er at han er så forferdelig forelsket i meg. Men jeg har sagt det han 1000 ganger, at det kommer aldri til å skje. For jeg trenger en mann med kraft og visjoner, gjerne en litt moden mann. For eksempel sånn som Jon Peder Egenes i Amnesty. Han liker jeg. Han er sexy. Egenes er jo godt over 50. Frikk, du og jeg kommer aldri til å bli sammen, så bare dropp deg. Nei, hva sier at han kunne vært faren din? Frikk, du er en kjær venn og våpendrager, men det kommer ikke til å skje. Du kommer aldri i buksa på meg, så bare dropp deg. Det er ganske kjekk, da. Ja, han er dritkjekk. Han heter Graff. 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 Kine begynte på Kongsvik en måned etter de andre førsteklassingene. Hun ble nemlig overført fra en annen videregående skole. Så det eneste som er litt skift er at jeg har liksom, begynt i nørdeklassen. Liksom. Så jeg er nødt til å henge med to jenter som heter Sunniva og Liv. Som er bare liksom kjempeboring. Men pappa sier at jeg uansett så har jeg blitt såpass mye eldre og mye mer modnere. Så det er ikke like viktig for meg å være liksom, kulest absolutt hele tiden, hvis du skjønner hva jeg mener. Så klapper vi. Ja, så vi har sånn tradisjon på skolen at hver gang vi får et nytt kjærestepar, så klapper vi. Seriøst? Da er det bare Madde og Karo igjen, da. Hæ? Du slutter på å snakke om folk jeg ikke vet hvem er. Hvem er det? Karo, Madde og Benny. De blir bare kjent som trekløvere. Hva? Alle gutta synes jo de er de peneste jentene. Hva? Ja. Nå har de i hvert fall planlagt å få seg hver sin tredjeklasse gutt. Hva? Det var skikkelig lettis, da. Herregud, jeg er glad jeg ikke er del av den gjengen her, i hvert fall. Førsteklasse, det er liksom den diggeste tiden i livet, Leon. Ja, for det første så kan man bare chille med fagene, siden karakterene ikke teller før i tredje. Og for det andre så er det jo en skjønnsgjerning at alle tredjeskutter er dritkine på førstesjenter, fordi jenter piker i første, Leon. Hallo, de gjør jo det da! De gjør jo det da, hallo! Du! Ikke for å slenge dritt, liksom, men alle vet jo at når man har blitt tredjekjent, så har man liksom bare blitt sånn sykt gammel og har fått tredjestrumpe og sånn. Jo, det er sånn da. Det er sånn du vet at det er. Ja, når man er tredjeskutt, så har man liksom det feteste året i hele livet. I hvert fall hvis man er en del av den kule kjernen. Det er liksom vi som setter standard for festing og hva som er lettis og blir forgudet av førstisjentene og alle ser opp til oss. Så det er bare å nyte. Da jeg begynte her så skjelte jeg bare Mathias, eller Graff som vi kaller han her da, for vi er barndomskompiser. Men etter hvert så han skjelte en del av de andre gutta fra før, så ble jeg etter hvert del av den gjengen der da. Og det er dritsmud. Det er bare nytte. Livet mitt er en jackpot av lykke. Da blir det Handels høyskolen. Handels høyskolen. Ja, Bergen. Det er mulig jeg stikker til Trondheim og går på NTNU, så jeg må se litt av. Du stikker til Trondheim. Det blir Bergen på alle gutta. Det blir Bergen, kom igjen. For alle for en. Ja, kom igjen. Ja, kom igjen. Ja, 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 ja!
Men det mulig, eller ja. Det blir ikke Bergen. Det blir Bergen. Det mulig, sikkert i Trondheim. Nei, det blir Bergen på alle. Ikke noe dillal. Dra til Bergen. Ja. Det blir hardt. Ja. Hei, sånn jenter. På Kongsvik er det flest kvinnelige lærere, men bedøklærer Steinar er et av unntakene. Det er mangelvare i norsk skole i dag med mannlige rollemodeller for elevene da. Altså, skolen er jo blitt et kjæringbilde, altså. Altså, følelsesbaserte hovedpedagoger som favoriserer jenteegenskaper, ikke sant? Så jeg kjører mye mer som macho, to the point-stil, med moderne undervisningsmetoder og et språk som kidsene forstår. Og digge. La oss ta et helt basic eksempel da. Si du har en hel aften på byen, men det er langt mellom godbitene på dansegolvet da, så eneste løsning er å drikke på deg ølbriller med styrke mus er mus. Så har du valget da mellom å kjøpe 0,4 homsehalvliter, som vi kaller det nordpå, til 55 kroner, eller du kan kjøpe 0,6 til 80 kroner. Hva er mest lønnsomt? Det mest effektive vil jo være å kjøpe et brett sambuca, men det blir et annet kapittel. Anyone, hva dere tror? Ta så hiv dere med her nå. Spørsmålet da. Hei! Gutta! Nå er det jeg som prater! I mine timer så er det 110% fokus og no bullshit. Skjønner dere det? Ja, altså. Bra. Det som jeg pleier å si er at når jeg står bak kateteret, da er det jeg som er sjef. Da gjør du som jeg sier. Men altså, etter timen, så kan vi godt ta en øl og prate litt skit, liksom. Hans og Toffern, får jeg to ord med dere. Keep it fresh, soldier. Ok, gutta. Angående det utbruddet mitt i stad. Så jeg mente ikke å være kjip, altså. Nei, det er ikke bra. Ja, det er bra. Gi meg handa på den, da. Eller er det knoken som gjelder nå for tida? Men hva det var dere flirte av, forresten? Nei, det var bare en sånn film på YouTube. På YouTube, ja. Jævlig fett, altså. Var det den der, herregud, den er sjuk. Two girls, one cup? Nei. Dere vet hvordan jeg mener. Er ikke den veldig ekkel, da? Ekkel, ja! Ja, vi snakker bare omtrent det sjukeste klippet som noensinne er lagt ut på webben, no less. Skal vi se. Kom her. Følg på her, så skal jeg vise dere. It's showtime. Du ser det snart noe jævlig sjukt her, altså. Å, herre måne! Å, herregud, det er sjukt, altså. Å, fy! Å, det er så ekkelt. Å, fy! Milde Jesus, du som sang det, altså. Det her er fullstendig gale, Mathias, altså. Å, fy! Steinar? Hei! Ja, det var bare, skal vi se, det var... Hvor ble det? Ja, det var guttene som viste meg det her klippet, da. Men nå var... Nei, det er syke greier, altså. Det er hva folk fortsetter å gjøre. Det er helt utrolig, altså. Ja, nei, men herregud. Altså, det er jo sånn vi gutter holder på, da. Du, jeg har en kul tone med elevene mine. Altså, vi prater litt skit og ser på et griseklipp hvor to damer spiser litt skit, liksom. Herregud, what's the problem? Mister. Og så pumper hjertet da ut i det lille kretsløpet til lungene, får nytt oksygen, og så tilbake til venstre forkammer. Ragnhild, ja, du hadde spørsmål. Ja, siden du har bursdag, så har vi spleiset på en gave til deg. Så hyggelig. Det var jo... Jørgen? Ja, Tuva. Bare til informasjon, så er Frikk og jeg, vi er ikke med på den gaven. Men du kan starte med å åpne den, og så... får vi den pinlige biten overstått, og så kan du åpne gaven fra Frikk og meg etterpå. Ok. Ja, da gjør jeg det, da. Skal vi se. Er det en camelback? Det er jo helt fantastisk. Det var akkurat det jeg ønsket meg, så det var kjempehyggelig. Tusen takk, Jørgen, Tuva. Hva er spørsmål? Når du tenker på at den gaven der bare består av ikke nedbrytbart materiale, får den ikke tross alt en litt sur bismak av PVC, bisphenol A og polypropen? Det her tror jeg bare er nedbrytbare materialer, faktisk. Så de har faktisk vunnet priser og sånn, så det er egentlig kjemperyddig når det gjelder akkurat det der. Men ja, det blir spennende å se på din da, hva du har gitt.
Vi ser, da åpner jeg den nå. Det var fra Frikk også, ikke sant? Den fra Frikk og Tuva. Og det et... skal vi se... Det vi har gitt til deg, Frikk og jeg, kjære Jørgen, det et såkalt donorkort. Så hvis du blir utsatt for, for eksempel, du blir utsatt for en trafikkulykke hvor du dessverre blir drept, da kan dine organer, hjerte, lunge, til og med hornhinne, kan transplanteres til den trengende person, som dermed får selve livet i gave. Vær så god for Frikk og Tuva. Tusen takk, Tuva og Frikk. Jeg har et sånt kort allerede. Som mange av dere vet, så har jeg en søster som har vært veldig syk. Og hun fikk transplantert nye lunger for 4 måneder siden. Vi vet ikke helt hvordan det kommer til å gå. Vi krysser fingrene da, for at ikke kroppen hennes skal støte fra seg de nye lungene hennes. Så... jeg tror jeg bare skal ta litt frisk luft, rett og slett. Ja, for det var ikke pinne, vet du hva. Jørgen? Ja? Har du ikke glemt å gjøre lekser? Hei, Kine. Kom igjen. Husk på skolen. Kine har noe på hjertet og har bedt om et møte med skolens rådgiver. Hvordan har de første ukene gått, da? Først har jeg bare lyst til å si at jeg synes Kongsvik er en utrolig bra skole. Ja, med utrolig bra lærere og bra rådgiver. Så hyggelig, da. Men jeg sliter kanskje litt med å på en måte finne meg til rette i klassen, hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner. Du vet, sånne ting tar jo litt tid, da. Ja, det er jeg enig. Men jeg tror kanskje at jeg hadde trivdes enda bedre hvis jeg hadde gått i en klasse hvor jeg kjente litt flere. For eksempel den klassen som bestevennene mine går i. Ja. Skal vi se. Ja, hva heter bestevennene din for noe? De heter Madde, Benny og Karo. Altså, nå er ikke jeg så veldig kjent med navnene enda, men til etternavn, hva heter de til etternavn? Jeg husker ikke akkurat etternavnet, men de blir kalt for trekløvere. Kine, du husker det, hva? Madde, Benny, Karo. Kine, ja. Du vet vel hva bestevennene dine heter til etternavn? Jeg husker det ikke akkurat nå, herregud. Kan du liksom etternavnet på alle bestevennene dine, liksom? Er du sikker på at de er bestevennene dine? Ja! Vet du hva jeg tror? Du skal bare gå tilbake til klassen din, og så kan vi snakke sammen om noen uker. Men jeg vil gå i klassen din. Vi snakker sammen om noen uker. Ja. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Et av høydepunktene for avgangselevene er russetiden. Og selv om det er lenge til, er Alexander og gjengen allerede godt i gang med planleggingen av russebussen. Nå skal vi på Texas Kebab og ha russebussmøte. For det er dritviktig at alt er på stell og nøye planlagt hvis vi skal vinne årets buss og alt. Graf, kjører vi da? Nei, du er nå. Elvis, er du ledig? Hei? Er du ledig? Nei, det er ikke plass her. Får finne et eller annet sted. Ja, det ser ut at begge bilene ble fylt opp, men det er overhodet ikke noe problem. Jeg rekker det hvis jeg løper alt jeg har, så det er bare å løpe. I dag så skal vi velge økonomiansvarlig, og det er litt pes, for det er ingen som er keen på det ansvaret, liksom. Så det blir nok loddtrekning, tenker jeg. Så krysser fingrene for at det ansvaret ikke faller på vær. Hallo, Alexander. Hallo, Alexander. Du, vi valgte deg til økonomiansvarlig, vi. Ok, men jeg trodde vi skulle ha loddtrekning om det. Jeg er ikke sånn innmari keen. Det er ingen som er keen på å være det, men vi stemte. Så det ble deg. Men du tar det som et kompliment. Vi er keen på å ha deg der. Dritbra. Takk for tilliten. Bare gå og kjøp meg kebab. Ja.
Hvor skal dere leie bilen? I Split. Kontaktlærer Anne Siri skal ha koordineringsmøte med sine støttepedagoger. Hei, Wenche. Oi, oi. Hei. Ta plass til deg her oppe. Ja, men jeg tror at jeg og Kjersti vil sette vårt her. Oi, altså er du av naturlig, ja. Ja, vær så dårlig, altså. Sopp i krossen i bare grupper, altså. Et helvete, altså. Du har det ikke bra, altså. Jeg skulle egentlig vært hjemme med, vet du. Wenche, hva synes du om fremgangen til elevene dine? Jo, det går bra. De jobber og sliter og går fremover for hver dag som går, så det. Ja. Jeg møtte på Karsten her ute i stad. Han sto og røkte. Skulle han røyka? Ja, det var ikke det jeg bad om, altså. Det var ikke, altså. Men du sendte han ut av timen? Ja og nei, da. For du nesten svaret på det. Når jeg merker det at den der ADHD-en driver og bobler i skråten på en Karsten, da skjønner jeg det, at da nytter ikke da, for meg å lenke han fast til pulten og håper å si tvangsforen med sterke verb og omskrivning, mente du, altså. Men ikke... Du, altså, i dag skulle jeg egentlig ikke vært her. Jeg skulle vært hjemme med syk underlatt. Jeg tar det faktisk personlig ille opp, altså. At dere sitter her og mistenkeliggjør mine motiver, altså. Men altså, ærlig talt, du har gitt den fri, da. Hvis dere visste hvor mye jeg gir av meg selv i disse timene, så hadde dere trått litt mer varsomt, altså. Skal si deg en ting, Anne Siri. Skal være sjeleglad du at jeg har ork og initiativ til å ta meg av ugresset blant dine elever, altså. Mens du får lov å sitte igjen og flotte deg med blomstene. Ja. Og det sier jeg dere to, altså. Jeg har lang erfaring med å rapportere mobbing til både skoletaten og arbeidstilsynet, altså. Så bare pass dere. Ja. Kom og Kjersti, så drar vi hjem. Og du og mamma drar hjem. Og vi koser oss litt. Ja, vi vil ikke være. Nei, det er veps i rommet her. Og du og mamma drar hjem til pappa. Gikk du glipp av premieren på Typisk deg på tirsdag, så har du en ny mulighet straks. En leken Petter Skjerven vil finne ut av hvorfor vi er som vi er, og gjør som vi gjør. I kveld om hvorfor vi lyver så mye. På 5 nå, Kevin Costner i The New Daughter, og på Max, Daniel Craig og Judi Dench i James Bond Quantum of Solace.